Ja, kom inn, kom inn, kom inn. Nei, det var koselig. Kom inn, kom inn, kom inn. At det var du ville ha. Du ville ha en eggdeler. Ja, jo, det er klart de har eggdeler. Tenker du på som en vanlig manuell, eller mer batteridreven, eller strøm, som går på bensin, eller parfin, eller diesel, eller manuelle, ja. Da har vi jo denne her, det er jo en eksklusiv type eggdeler. Bare kom, se her. Det er jo litt eksklusiv. Du legger egget nedi der, og så er det bare å snu rundt sånn, og så kommer da egget ut i sånn slices, eller slingser der, altså. Den er fine. Den er da 250 kroner, eller? Jeg kan si 100, gjerne. 40? Han kan også bruke som kortdel. Kom inn. Han kan også bruke som kortdeler. Hvis du er interessert i hvor du... Sånn, bare kom her. Se her. Du legger bare en kortstokk nede der. Kom, sånn, ja. Der. Og så bare snur du rundt sånn. Og så deler han ut kort i sånn. Sånn. Deler kort. Altså kortstokk deler han ut. Bare snur ut. Se det fint. Du vil ha den? Ja. Men kan vi ikke si da det er kort 800? Hva var det Per Inge fikk solgt? Var det A, en eggdeler, eller B, en kortutdeler? Svaret sender du til Heia Norge.